Nå er jeg på Öland i Sverige. Og nå er jeg der på Arontorp. Nettopp i Färjestad i Öland. Og nå skal jeg ete noe de her kaller for kroppkakor. Kroppkakor, altså det er potetball med noe greier inni. Det kan minne litt annet enn om, altså, det her er gul farve, men det kan minne litt om det vi kaller kumle i Norge. Kumpe, raspeball, ball, potetball. Og jeg gleder meg. Det skal bli så godt. Og jeg gleder meg. Det lukter ikke helt som norske kumla. Og det er ting inni. Men kroppkakor er jo... Ja, det kan jo sammenlignes. Det er i samme slekta. For å si sånn, av matretter. Og det er noe de serverer her på Öland. På Arontorp. På Öland. Det får bli en plass som heter Färjestaden. Og nå er jeg på... Jeg har kjørt Öland rundt. Jeg har brukt noen dager på det. På å kjøre og stoppe og kjøre og stoppe og se meg litt rundt. Og noe av det jeg skal ete. Er du på Öland, så kjøper du kroppkakor. Og det kan du kjøpe flere stand, men... Det er på Arontorp, eller Arontorp. Så er de kjent for gode kroppkakor. Og nå er vi på bygda. Skal vi se. Nå skal jeg ete. Det var mektig, og det var godt. Og det var mektig godt. Med kroppkakor på Öland, eller Arontorp som det heter, en plass nede forbi Färjestaden, som er en by på Öland. Og her inne får man da kjøpt kroppkakor, som kan minne noe om, altså selve potetdelen minner om kumle, som vi har i Norge, bare at her har de, i stedet for eksteriør, som de har til kumle, så har de ting inni. Og det her, det er det her som er tingene inni. Det er noe slags kjøtt. Litt usikker på hva slags kjøtt det er. Men, og så er det noe krydder. Noe pepper og litt sånt. Så, ja. Selve potetdelen. Selve produktet, sånn sett, vil jeg sammenligne med norske kumle, kumpe, raspeball, potetball, ball, lady got balls, de got kroppkakor. Og det er godt. Det er litt annen smak enn det vi er vant til i Norge. Fordi de har puttet ting inni, og de har puttet krydder og sånt noe inni. Men det er godt. Og det kan anbefales. Er du på Öland? Jeg har kjørt Öland rundt nå i noen dager. Er du på Öland i Sverige, så kjøper du kroppkakor på Arontorp. Ja. Det gjør du. Og jeg gleder meg.
Det lukter ikke helt som norske kumla, og det er ting inni. Men kroppkakor er jo, ja, det kan jo sammenlignes, det er i samme slekt da, for å si sånn, av matretter. Og det er noe de serverer her på Øland. På Aronstorp på Øland. Det er forbi en plass som heter Ferjestaden. Og nå er jeg på, jeg har kjørt Øland rundt. Jeg har brukt noen dager på det, på å kjøre og stoppe og kjøre og stoppe og se meg litt rundt. Og noe av det jeg skal ete. Er du på Øland, så kjøper du kroppkakor. Og det kan du kjøpe flere stand, men det er på Aronstorp, eller Arontorp. Så er de kjent for gode kroppkakor. Og nå er vi på bygda. Skal vi se. Nå skal jeg ete. Det var godt.